har alltid hatt en drøm om å stå på ski. Det var en drøm som var litt sår for meg. For det at til tider han fremstod ganske uoppnåelig. Jeg startet å stå på ski for 3 år siden. Før den tid så var hver vinterdag litt tung for meg. For da jeg visste at jeg aller helst skulle være noen plass enn hjemme på sofaen. Derfor er det nå rett og slett herlig å reise den til å gjøre det en skal gjøre når det er sol og snø. Men jeg har måttet jobbe litt for å komme hit. For 7 år siden så var formen min rett og slett ganske skrekkelig. Og jeg måtte begynne å, for å prøve å snu trenden, så måtte jeg begynne å trene skikkelig hardt. Det var aldri noen plan om ski akkurat da. Det var bare snakk om å prøve å bli litt bedre form. Etter hvert som formen ble litt bedre, så begynte jeg å drømme litt om ski. Da startet jeg først med sitski, og da var det jo kjempegøy. Jeg fikk oppleve fart og snø i trynet, og rett og slett kost meg. Men jeg klarte aldri å kjøre helt selv, sånn at jeg alltid var en slags passasjer. Og da det var ikke helt den mestringen jeg var ute etter. Så da vil jeg prøve å stå selv på egne bein. Ja, jobben min har jo egentlig vært å tilrettelagt da, så at Vegard kommer seg ut. Og det som har vært viktig har jo egentlig alltid vært å bevare gleden i det vi har holdt på med. Utviklingen har jo egentlig gått jamt og trutt, litt på grunn til ja, det gode samarbeidet vi har fått det. Og mye på grunn til at Vegard har nektet å gitt seg. Det har jo vært veldig betydningsfullt å se at Vegard står på ski. Men kanskje enda viktigere det at det som kanskje virker som små ting da, gir så stor skiglede. Uten Amund så hadde jeg nok ikke stått på ski i dag. Det var rett og slett fordi jeg stolte så mye på han at jeg vågde å prøve i det hele tatt. Amund fikser alt for meg i bakken. Jeg stoler fullstendig på at han tar seg av alt som måtte skje rundt meg. Og det gjør at jeg kan bruke kreftene mine på å stå på ski. Det fineste med Vassfjellet for meg er hvor nærme det er. Det gjør at jeg kan reise der på en dårlig dag for å ta 2 turer. Men samtidig så gjør det at jeg kan dra strikken langt og kjøre til jeg er utslitt. Og likevel vet jeg at jeg kommer meg kjapt hjem igjen. Det mest utfordrende med å stå på ski for meg er at jeg ikke får puste skikkelig mens jeg kjører. Derfor må jeg ta ganske mange pauser underveis. Men da som jeg har vært da er de 3 svingene som jeg har lengtet etter siden jeg var unge. Når jeg får til deg, så er alt løgnet.
egentlig mest om å komme meg ut og få brukt kroppen skikkelig. Og da få kjenne på mestring i forskjellige aktiviteter. Da gjør meg veldig stor glede.